por ahí. Por ahí. Ja, ja, möchte mich. Ska vi ta Rift eller bil? Ska vi ta Rift eller bil? Nej. Gick du där skinnet? Kommer. Var ska vi egentligen? Ah, jag måste sova. Just the marker, like. Flett. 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 Nej, jag tror inte jag har folk här längre. Den här ska ju bli kul igång. Den ska bli kul igång. Jag vet inte vad vi ska ha.
Nå kom du, Kristine. Hva er det for å fly her, da? Det er en svær fight oppe hele der. Det er en lama, jeg ser en lama. Hvor da? En. Hva der, da? Jeg tar wood, du har skatt. Ok, du tok 200. Trenger du navn på noe? Jeg tok ganske mye ammo. Hvis flyet kommer, kan du ikke prøve å snipe det? Men da. Og han hoppet ut. Bare prøv å ødelegge flyet, for det er ingen som er inne i det, men de kommer til å ta det. Vi må løpe inn i sirkelen. Bra, fordi han blir jo jævlig lov. Fan, de kommer litt. Flyer folk. Nei, ok, de blir litt. Jeg finner en kjøk, ja. Ok, jeg kommer opp her. Er det folk der? Nei, jeg må bare bo med. Ikke sant. Nå. Oi, hun døde. Jeg vet ikke helt av hvor. Jeg var ikke med fly. Beilen. Få
hvordan klarer vi å bli? Jeg går for å lyse de andre fire. Har begge to fire kills? Jo, der har jeg trøya på den, så jeg kan vinne. Ja, det er oss mot to. Ja, det er bra. Sånn her har du healing, så kan du sikkert bruke det. Ja, det er bare 2-1. Ja, ja. Det er bra. Ja, jeg måtte bare si det. Fletcher! Nå legger du tre her. Tre her. Ok, jeg skal bare velge, eller ja, et eller annet sted. Vi kan sjekke om vi finner hvor de er først. Hva er de? Jeg vet ikke hvor det er. Jeg vet ikke hvor det er. Hvor mange kills har du? Hvor mange kills? Hvor mange kills? Ja. Fire. Da er det. Begge to har fire kills. Pass på det kan gå der til bak, og så til gangen der over. Men spiller vi ikke mobil folk nå? Nå? Nei, vi spiller mot PlayStation. Ok. Eller vi spiller mot Blama, ja. Vi spiller mot Blama. Ok. Så håper jeg at de folk her er mobil folk som er veldig dårlige. Bare ikke hjemme. Eller omvendt da. PlayStation folk som er skikkelig dårlige. Jeg ser dem. Den er jævla hardt. Faen, må ikke ta meg. Du vet, de har noe mot oss. Deilig. Du er klar.